Av og til kan det være greit å ha mer enn én møteleder i et rom. For eksempel hvis den ene kommer for sent, så er det greit at det en annen til å ta over styringen på møtet. Og da trenger flere enn én å ha host-rettigheter. Jeg skal nå vise deg hvordan du gir flere personer rettigheter til å være host i et rom. Den som oppretter rommet jo automatisk host. Nå skal jeg vise hvordan du kan legge til flere mennesker som host i et rom. Da har jeg logget meg inn på connectunnet.no og kommer til kontrollpanelet mitt. Da går jeg opp til venstre her og trykker på meetings. Så må jeg bla meg fram til det rommet jeg ønsker å gjøre forandringer på nå. Nå skal jeg forandre på Magnus Nords digitale verden. Trykker på det. Så går jeg inn her, og så kan jeg gå inn, og så kan jeg velge Edit Participants. Ligger her oppe. Da klikker jeg på det. Da vil jeg få opp en liste, og den veldig stor, for dette ved alle brukerne som finns på universiteter og høyskoler i Norge. Så jeg må søke meg fram til den jeg ute etter. Nå jeg ute etter kollegaen min Per Bisseberg, så da går jeg inn, skriver jeg inn delrettenavnet hans her. Så trykker jeg på Per, og så velger jeg Add. Da flyttes Per over i det andre vinduet, som ligger her borte til venstre. Nå ser du at han utgangsportet, han participant. Så det jeg gjør da, det at jeg går og trykker på Per, set user role, og så velger jeg at han skal være en host på denne måten. Og så, hvis jeg ønsker flere medlemmer, Ole Andreas Wang, går jeg her, trykker jeg på add, og så det samme prosessen på han, å velge en annen rolle, host, eller jeg kunne valgt presenter, eller hva det skal være for noe. Det den måten du gjør flere til sjefer i rommet ditt.